Velkommen til ny Oddstips-sending her på Spillehagen i samarbeid med Kulbet, og vi har med oss igjen Davy Vatne, som vår faste, jeg må nesten kalle det ekspert her, Davy, og hvordan har det gått med spillet dine uker som var? Jeg må ikke kalle meg ekspert. Jeg en pensjonert sportsjournalist som har sett masse fotball, men som ikke har skjønt det jeg har sett. Jeg ikke kan noe om det taktiske, altså jeg kan jo ikke, og jeg blir fortalt at jeg heller ikke kan fotballreglene lenger, fordi jeg er forandret fra den gangen jeg dømte. Så jeg bare sånn tipper og journalist og en ex. Jeg ex stort sett på de fleste områder. Men jeg synes jo det gøy, fordi at jeg alltid, siden jeg var gutt, har krydret fotballengasjementet mitt med tipping, med oddsspill. Og jeg synes det gir kampen en ekstra dimensjon, et ekstra spenningsmoment. Men jeg en hobbyspiller, og jeg har jo ikke det genet som de virkelig, altså de som sier det verdi i det, du må spille det til 3,50 eller til, så tenker jeg, men det går jo ikke. Når jeg sier at Sandefjord slår FKH på motivasjon, fordi det står om eksistensen i Eliteserien, så sier andre at nei, de har tapt, spilt 14 kamper uten å vinne, og da vinner de heller ikke mot FKH, som ikke har noe å spille for. Så jeg ikke en sånn kynisk, kalkulerende, sannsynlighetsberegner, som Jesper Mathisen og mange andre jeg kjenner, som spiller og som investerer og som tar ut avkastning. Jeg bruker noen av mine lommepenger på dette, i stedet for å røyke og i stedet for å drikke konjak, så bruker jeg litt penger på spill, og så synes jeg det er gøy. Og det håper jeg alle Kulbets kunder også gjør, at de bruker penger de har til overs, og som de ellers ville gått på Tivoli for, eller gått til svømmehallen for, eller gjort andre ting, for det er adspredelse og gøy og moro. Og jeg er veldig på vakt mot folk som har problemer og adferd, og som spiller på å ta igjen det tapt og sånn. For meg er det et beløp jeg setter av, og som jeg sier, det er omtrent som chips og snop og cola. Jeg bruker det for å ha det litt mer gøy enn jeg ville hatt om jeg ikke hadde spilt penger på Atletic Bilbao mot Levante. Ja, absolutt. Vi oppfordrer til ansvarlig spill, selvsagt, og vi kan oppsummere sist runde. Vi hadde jo tro på Newcastle, som vant greit 4-1 borte mot Southampton. Vi landet på Manchester United på at Villa ikke skulle klare en ny god hjemmekamp, eller at United skulle være bra, men der var det et elendig United-lag som stilte til start med Ronaldo som kaptein, og da bare tenkte jeg, det der kan ikke gå. Hva tenker du om Ronaldo som kaptein her, David? Jeg skjønner det ikke. Jeg skjønner ikke signalet, jeg skjønner ikke gruppedynamikken, jeg skjønner ikke det å ha en med et så dårlig kroppsspråk som går hjem før kampen er slutt, når de er i ferd med å sikre seg en fortjent seier mot en stor motstander. Det er noe rart med personalbehandlingen, som jeg synes er forunderlig, men jeg kan jo ikke dette heller. Altså, jeg er jo ikke en leder, har jo aldri ansatt noen eller sagt at den er en viktig bidragsyter, men jeg har sett det skje i ulike grupper, og det er noen jeg synes kanskje ikke er så strålende spillere, men de bidrar til at kollektivet blir bedre, og så er det noen som tapper prestasjonsgruppen for energi, og jeg oppfatter Ronaldo i denne fasen som en sånn spiller, som er på en måte ikke en lynavleder, ikke en som tar oppmerksomhet så andre slipper, men en som er så opptatt av seg selv at han blir en belastning for en gruppe som ikke gjør det konstant godt. Og jeg synes det er ubegripelig. Jeg skjønner det ikke. Nei, ikke jeg heller. Og i tillegg så mangler de mye spillere. Og ja, det sa seg litt selv, tenker jeg, at dette kanskje ikke kom til å gå. Og det siste spillet vi hadde var at Tottenham skulle altså draw no bet, uavgjort hadde vi fått pengene tilbake og tappte de 2-1 for Liverpool, så den gikk heller ikke inn, så Tottenham er litt ute å kjøre nå, de røyker også i Liga-cupen nå og stilte et ganske brukbart lag. En som er positivt, så er at Kulusevski og Richarlison kom inn cirka etter en time spill, så de har nå litt bedre lag nå mot Leeds, vil jeg anta. Men første kamp da, lørdag klokken 13:30, det er da City Brentford. City som er advart mot Fulham, at det ikke spiller de med 2- og 3-måls handicap her.
Og hvis du skal spille de denne gang, så er jo ikke 1,16 akkurat så forlokkende. Så for noen er det kanskje fristende å spille de med handicap nå. Og Brauten kom jo innpå, så vi vil jo anta at Brauten starter. Tror du det blir målkalas her, eller skal vi være litt forsiktige denne gang òg, Davy? Denne runden tror jeg er veldig spesiell, fordi at det er så tett oppe i VM. Nå har vi altså et VM som starter ikke om en måned, som det vanligvis gjør etter ligaavslutningen i mai, sant? Men det starter umiddelbart. Så jeg tenker det blir litt sånn som når vi advarer mot store lag som skal ut i Champions League tirsdag onsdag. Se opp, vær litt var for de. Nøkkelspillere, VM-uttatte spillere, kan underprestere, kan tenke at jeg tar ikke den taklingen. At de går inn med litt feil inngang. Sånn at en del stjernespillere som er vitale for klubber, kan reservere seg, føler jeg. Det er litt sånn tilleggsmomenter denne gangen her som vanskeliggjør dette. Nå syns jeg det har vært vanskelig de siste rundene i England. Jeg synes det har, som du påpekte med Aston Villa, som sparker treneren etter et stygt tap, og så får de en brakseier, og så nytt tap. Altså, hvor henne har du de? Hvor henne står de henne? Leicester er i bedring, men hva med West? Altså, det er noe ubestemmelig over engelsk fotball, også fordi vi fikk dette avbrekket i forbindelse med dronningens bortgang. Så det har vært en veldig abrupt og kaotisk høst i England. Og bare ta for gitt at Manchester City skal feie over Brentford og vinne med mange mål. Sannsynligvis gjør de det fordi at de sleit så pass sist og fikk en seier på straffespark på overtid når de spiller 10 mann. Altså, det er jo egentlig en prestasjon i seg sjøl. Men du vet jo, det er jo en av de tingene du tenker. Du har spilt en favoritt, og så mister de midtstopperen etter 7 minutter. Sånt skjer jo, sant? Og likevel så vinner de. Nå hadde du Lewandowski som brenner straffespark og blir utvist, og likevel vinner Barcelona borte når de ligger under med 10 mann, sant? Og snur det. Så det er mange ting du ikke vet om kampforløp og mulige scenarioer. Og mange av tingene er helt umulig å forestille seg på forhånd. Men normalt skal Manchester City selvfølgelig vinne komfortabelt og greit. Men Brentford har nå 2 strake uavgjorte. Og er bra strukturert og vonde å få hull på. Så normalt minus 1 i handikap. Hvis du får 1,60 på det, så er det kanskje spillbart. For jeg tror ikke de får en ny knepen hjemmeseier. Og det er også interessant denne gangen at veldig mange som spilte hjemme sist, spiller hjemme igjen nå. Det er tydelig et sånn breaking point i sesongen at mange spiller 2 rake på utebane og 2 rake på hjemmebane. Så City spiller hjemme igjen, og det er spennende. Men det er ikke de jeg syns er spillbare denne gangen. Nei, jeg er enig, og jeg ser 1,45 gir det spillet som du håpte du skulle få 1,60 på, så litt for lavt der. Selv om Brauten er tilbake, så han tenker jo ikke på VM, så det kan fort være at han kommer til å komme ut i fyr og flammer og skåre et hat trick, altså. Men jeg tør ikke å spille på den kampen. Bournemouth-Everton neste kamp, det er helt jevn odds, og den syns jeg er ganske riktig satt i mine øyne. Finner ikke noe spillbart der, tenker du? Nei, den vil jeg ikke røre. Everton skårer jo ikke mål lenger. Og Bournemouth slipper jo inn mye, men de har også begynt å skåre en del. Det har jo vært masse mål i kampene deres i det siste, mens Everton har fått juling både hjemme og borte. De har i hvert fall ikke skåret mål, selv ikke mot Fulham. Nei, Everton blir jeg heller ikke klok på. De har jo hatt stigning. De har jo vært bedre og hatt bedre samhandling og systematikken vi trodde da sesongen startet. De har jo spilt seg mer robuste, men at de vinner borte mot Bournemouth, den syns jeg er et eneste stort spørsmålstegn hele kampen. Ja. Så har vi Liverpool, da, som nå er til salgs. Og sist hjemmekamp tapte de 2-1 for Leeds. Og så vinner de 2-1 borte mot Spurs. Og nå skal de opp mot Southampton, som ikke er all verden. Er det nå de skal, holdt på å si, ta en Bournemouth og vinne med masse mål igjen? 1,70 på tomålsseier? Eller er det hold dere unna og kanskje heller ser verdi i en Southampton skal holde unna med? Ja, hvis du tror at Southampton bare taper med ett mål, så får du faktisk 2,11. Tanker på Liverpool?
venter bare på at de skal levere. Nå har de spilt gode kamper i Champions League og vært solide der, og så har de gått på trynet i serien imellom. Men nå fikk de jo da en borteseier over Tottenham i tråd med oddsetterne, og det er også sånn som illustrerer det som var mitt åpningspoeng. Dette kan ikke jeg. Jeg synes Tottenham var soleklar favoritt hjemme, spesielt fordi de hadde tapt forrige hjemmekamp. Altså, og da presset de for å utligne på tampen, så de taper ikke en ny hjemmekamp. Men det gjorde de altså, mot Liverpool som har vært skranglete og som kom fra et hjemmetap for Leeds. Så normalt så skal det begynne å fungere for Liverpool, men de har jo en del spillere som skal til VM, og der er, kan du si, den diskusjonen som du fikk med krigens utbrudd i Ukraina og med eierskapet og diskusjonene rundt Abramovic i Chelsea, det klarte faktisk Chelsea å holde ute og få spillergruppen og prestasjonsgjengen til å levere tross det ytre press og den støyen som var rundt spekulasjonen om eierskapet. Men det er klart at det er jo en energilekkasje i en gruppe når noe så viktig som eierskapet blir tema. Og Liverpool er jo et folkeslag, det er et supporterslag, det er ikke et lag du tenker er et spekulasjonsobjekt for finansielle krefter i USA eller Saudi-Arabia eller Qatar. Det er jo en klubb som supporterne i hvert fall føler et veldig tett eierskap til og et veldig engasjement i. Og det ser du på reaksjonene på meldingen om at de var til salgs. Det skaper en betydelig større uro der enn mange andre steder. Ja, jeg også synes at den kampen er vanskelig, og jeg sitter med en følelse at Liverpool kommer til å vinne ganske bra her, men 1,70, det er kanskje borderline på to mål, og så er de jo enda for ustabile da, altså når de taper for Leeds, så kan de også tape for Southampton, så jeg tør ikke røre den kampen, men jeg blir overrasket hvis de går på et nytt tap eller ikke vinner, som du sa, med Tottenham. Skal de tape, eller skal de ikke vinne på to hjemmekamper? Det er vanskelig for å tro, så hold oss unna den. Nottingham er jo ikke bra. Nei, de er jo ikke det. Innsett, de er ikke i orden, og de taper forutsigbart og veldig klart hjemme mot Newcastle. Kan du si at de skranglet seg til en uavgjort mot Arsenal i hjemmekampen før, men det var flaks og litt motspillets gang, så Hampton skal være svakere enn et normalt Liverpool, men hvor normale er de ja, når det svinger så veldig fra kamp til kamp og fra uke til uke? Ja, jeg er enig. Palace med en sterk seier sist skal opp mot 2-1 på bortebane, skal spille bort igjen mot Forest som spilte 2-2 mot Brentford, og jeg synes jo at den kanskje satt ganske bra, men hvis jeg skal ta en side her, så tar jeg helt klart Palace. Ja, de virker, de vant jo også hjemme mot nettopp Southampton sist de spilte der, og Nottingham, også et av disse lagene som spiller hjemme for andre gang på rad, 2-2 mot Brentford, og så det stygge tapet for Arsenal, som på en måte var veldig avstørende for dette laget som vi vel synes har vært preget av stor gjennomtrekk og masse nytt inn og ut. Så hvis vi skal spille noe, så er jeg enig i at B eller UB, jeg tror ikke Nottingham Forest vinner kampen, men og Palace er, og det sa vi jo før forrige runde, Palace er godt organisert, det er et solid mannskap som du aldri kan se bort fra, men om de vinner med favorittstempel på City Ground, det er vanskelig kamp. UB tror jeg, men jeg pøser ikke inn novemberpensjonen der. Nei, og jeg er enig, UB og kanskje ren B også kan prøves, men i neste match så ser jeg litt verdi i Tottenham Leeds i at begge lag kan score her, for Leeds scorer mye, slipper inn. Tottenham på hjemmebane skal score her mot Leeds. Det positive for Tottenham er at de har tilbake, mest sannsynlig da, Richarlison og Kulisevski.
Så de har vært tynne framover. Når de nå skulle opp mot Liverpool, så stilte de vel bare med én veldig offensiv spiller, som ikke var så positivt. Men nå tror jeg de stiller opp et helt annet lag, og kanskje skårer til og med to. Jeg tør ikke si om de vinner matchen eller ei her. Jeg syns 1,67 er for lite for det. Men at begge lag skårer, at det skal bli tre mål eller mer i denne kampen, det ser jeg på som ganske sannsynlig, tenker du? Se på historikken her. Tottenham har altså hatt 8 mål i sine to siste. Leeds har hatt 10 mål i sine to siste. Så resonnementet ditt er jo veldig gyldig. Det er veldig logisk å tro at disse målene fortsetter å renne inn begge steder. Nå ser jeg folk har innvendinger mot og sier at Spurs stilte bra i cupen. Ja, men spørsmålet er hva slags innstilling går de på banen med? Selv om de har navnene på plass, har de innstillingen på plass? Jeg tror veldig mange lag, og det så du den runden i går, når halvparten av kampene ender med straffekonk og hele London forsvinner ut, bortsett fra Charlton, så er det et eller annet signal om at den cupen og den turneringen har vi ikke tid til å være med i. Sånn tolker jeg veldig mange av de resultatene i går, og også Tottenham. Selv om Tottenham stilte mindre reservespekket enn mange av de andre som røk ut, så tenker jeg at de har fått beskjed om at dette betyr ikke all verden. Ikke dø for et avansement i denne turneringen. Dette er det vi prioriterer lavest. Så jeg tror jo også at dette er en kamp der det blir mange mål, og Leeds er gode nok til å skåre borte, men neppe gode nok til å vinne. Altså, jeg nekter å tro at Tottenham taper enda en hjemmekamp. Det vil forbause meg. Newcastle og Liverpool er uansett bedre enn Leeds. Men at det blir 3-1 eller 3-2 eller 4-1, veldig fort. Veldig fort. Ja, og for de som tror på enda flere mål, så går det an å gå på bettbilder til Kulbett, og da velge at det skal bli over f.eks. 3,5 mål istedenfor at begge lag skårer. Da vil du bygge på den oddsen som vi så var 2,07 på over 2,5 mål. Ganske kraftig etter hvert som du legger på mål. Og vi har jo sett resultater som 4-3 osv. Ja, du vil kunne få en veldig god odds hvis du tror på mye mål her. Og jeg er enig i det du sier om ligacupen, at selv om de stilte OK lag, jeg vil ikke si mer enn OK i forhold til de hadde på benken. Kulusevski, Richarlison, Bentancur er jo spillere som normalt er i startelveren. Og ja, jeg òg tror det at Premier League er jo mye viktigere, FK, selvsagt, enn ligacupen. Og det er sånn at når de er der oppe og henger om topp fire, så kan de ikke være med på alt. Og ja, jeg tror på mye mål, og jeg òg tror at Tottenham kommer sterkt tilbake her. Om de vinner, som sagt, usikker, men de skal ha gode sjanser her. Neste match, Westham-Leicester. Jeg syns jo Leicester er skikkelig på gang. Sterk seier nå, 2-0. Og vi hadde et førsesongspill på at Leicester skulle komme topp ti, og det tror jeg fortsatt de har bra mulighet til å gjøre. De klatrer hele veien nå på tabellen, og nå møter de Westham, som ikke har egentlig imponert så mye. Og selv om de er foran Leicester på tabellen, så syns jeg at oddsen er litt for skjevsatt. Og en UB her gir 1,77. Det gjorde i hvert fall. Har falt til 1,74 nå. Men det syns jeg er akkurat spillbart her. Det er helt enig. Du hadde stor suksess med Leicester pluss 2 mot Manchester City. Og det er vel litt av det samme resonnementet. Det er et solid lag. De er for oppadgående. De fikk jo en fryktelig skjev start. De kom forferdelig dårlig i gang, men de begynner å vise mer og mer av sitt sanne jeg og har funnet sin identitet og sin spillemåte. Og Westham har jo ikke det. Westham har vært skuffende og skranglete og taper altså hjemme for Crystal Palace. Så jeg er helt enig med deg i at Leicester bør få med seg poeng fra London i den kampen der. Det var sterkt det de gjorde med Tunnel over Everton. Selv om Everton ikke er topp, så er det solid, og et bevis for at Leicester er for oppegående. Og jeg tror det passer de kanskje bedre faktisk å være på bortebane, så de får brukt kontringene sine, som jo de har vært gode på i mange år, og ikke trenger å styre så mye, men kan komme på de farlige overgangene. Og de har jo blitt bra i forsvar nå, så det blir ikke lett for Westham å trenge igjennom. Og
Jeg tror de sjansene Leicester produserer, blir mye større enn sjansene Westham får. For jeg vil tro Westham går ut her og skal styre kampen. Så da skal Newcastle opp mot Chelsea, og hadde de møtt holdt jeg på å si et sånt middelhavsfarerlag her, og da hadde jeg jo dunket til på Newcastle for fjerde eller femte uke på rad, for de har gått inn hver uke, men jeg vet ikke om jeg tør nå mot Chelsea. Kanskje det er litt feikt å ikke bare si at 2,42 er bra hjemme. Hva tenker du her? Jeg er så imponert av Chelsea mot Milan på Stamford Bridge, fordi at det var, og det, ting du har opplevd selv og sett ved selvsyn og sett det 3-0-målet, så henger det mer i enn de kampene som bare flagrer forbi når de spiller sammen med andre og du følger med på fire kamper samtidig. Så jeg har et inntrykk av at Chelsea er bedre enn de rent faktisk viser seg å være. Det er klart at når du får grisebank i Brighton, og du så ender opp med å tape hjemme og ikke få mål, så er det et eller annet som skurrer, det er et eller annet som ikke går veien i Chelsea. Og Newcastle virker jo formidable. Newcastle ser jo ut som de faktisk er en reell trussel i toppen her. Og når de skårer fire mål hver gang de spiller fotball, så må du alltid regne med det. Jeg tror jo det, selv om Chelsea har et godt navn og har vært stabile i teten i Premier League i flere år, så tror jeg Newcastle vinner denne. Ja, det tror jeg også faktisk. Skal vi prøve oss her på 5 units, Davy? Jeg tror det. Ja, vi prøver Newcastle 2,42 forsiktig 5 units der. Og så er jeg usikker på om neste kamp Wolves-Arsenal, er det så lett at de bare vinner den borte også, litt sånn Southampton, liksom, skal vi se hvordan det gikk? Nei, Southampton, da ble det 1-1, det ble 1-1 der. Så styrte de jo mot en sikker seier, og så kommer det en utligning, og så dør kampen. Så ja, normalt, så skal jo du slå Wolverhampton borte, når du har slått Chelsea. Ja. Så det med sånn London-nabo og alt det som ligger i det, når du kommer helskinnet fra det, så skal du jo håndtere Wolverhampton, som kommer fra tap på Brighton, og som med nød og neppe klart et poeng i Brentford. Så Wolverhampton er jo ikke så streke som vi kanskje trodde de skulle være fra sesongstart av. Så Arsenal vinner nok programmessig her, fordi de må vinne. Nå er det jo så tøft med City som vinner med 10 mann på overtid, og Newcastle som kjører frisk og skårer 4 hver gang de spiller. Så Arsenal har nok konsentrasjon og det meste på plass. Men det er masse VM-spillere der, vet du. Ja, det er det eneste som er litt skummelt, ja. Ja. Hvis alle de sparer beina sine og er livredde for å gå i dueller, så det er noe med det. Det er noe med det. Hadde dette vært 2 uker siden eller en måned siden, et eller annet sånt, så hadde vi kanskje klinket til. Vi står over den nettopp på grunn av advarselen din om at hodet og beina kan spares litt her, selv om det er jo superviktig nå, da, for de kjemper jo om titlen i Premier League, så normalt sett enig, men vi styrer unna den, og så styrer vi inn på Brighton hjemme mot Aston Villa. Ja, Aston Villa har hatt 2 gode hjemmekamper, men borte har de ikke vist noen ting ennå, og Brighton har jo bare imponert gjennom hele sesongen, og 1,91 her som har fortsatt det, blitt spilt bittelitt ned, ser jeg, synes jeg er spillbart ennå. Tenker du? Du sa jo det som er viktig. Det ene var 4-0-blaffet etter trenerfyringen, og så har du 3-1 over Man United, og så må du da huske Ronaldo på topp, og hvor skjevt de kom ut der, og du må kanskje være litt forsiktig med å legge for stor vekt på noe som ytre sett er en fin triumf. Det å slå United 3-1 hjemme skal være tillitvekkende. Og jeg tror som du at Aston Villa er sårbare, og Brighton virker veldig friske. Jeg synes Brighton virker solide og vinner altså bort over Wolverhampton, og vant jo helt nesten uforklarlig 4-1 hjemme over Chelsea. Den skjønte vi jo ingenting om. Nei, nei. De bare kjørte over dem fra start. Ja, ja, ja.
i forrige hjemmekamp. Så Brighton har jeg litt sans for og tro på, også denne gangen. Så hvis du får 1,91, så tar vi halve novemberpensjonen på det. Ja, jeg er enig. Det er vårt høyeste units spill her med klikket til med 8. Jeg hadde tenkt 7, men jeg synes den er veldig bra. Og jeg ser litt på handicap-oddsene også her. Når de vinner 4-1 mot Chelsea, og Aston Villa har jo vist at når de først sprekker opp, så taper de jo 3 og 4-0. Så det å få 3,50 på to målseier, og 7 i odds på at de skal vinne med 3 mål, finner jeg også litt verdi. For de som ønsker å ha enda høyere odds, og har like stor tro på Brighton som vi har, så går det an å prøve det i tillegg. Villa, når de får en i trynet, så må de fram på banen, som kanskje ikke er så lurt, og ja, da kan det bli handicaps her til Brighton, men det blir spennende å se. Emery er en luring, og nå har han fått et par uker på treningsfeltet. Han startet jobb 1. november, så men det er stor fordel Brighton her, sånn i utgangspunktet. Neste kamp, Fulham Manchester United. Skal de ha klare revansj nå, eller er det litt skummelt mot Fulham, som du advarte mot i første runde, når Liverpool skulle ha de? Det er ikke lett å komme dit. Nei, altså Craven Cottage er en spesiell. Jeg synes det er trivelig. Jeg har jo vært der og besøkt både Brede Hangeland i sin tid og Stefan Johansen. Jeg synes det er artig og særeget, veldig engelsk, veldig sånn London West anlegg, og det er en spesiell atmosfære der, og det får kanskje ikke frem det beste i de store gigantenes gjestevisitter der. Så, men United må jo ta seg sammen, og følge dem, det, med all respekt for City, det er jo ikke bra å gi fra seg en triumf, eller i hvert fall et poeng mot teamene. Med all respekt for City, så er det på en måte et svakhetstegn når Fulham gjør det. Så jeg er ikke sikker på at Fulham er så veldig godt gående som de var da Mitrovic herjet i første del av sesongen. De hadde altså 0-0 mot Everton sist de spilte på Craven Cottage, og så taper de altså på 10 mann på Etihad, så jeg vet ikke, jeg tror United får med seg noe fra Craven Cottage. Ja, jeg tror fort det jeg også, men klok av skade, så tror jeg vi skal stå over og spille på dem, selv om det er fristende, og nå er oddsen under 2 også, så jeg tør ikke spille United, men hvis vi skal oppsummere da, så har vi jo fått 4 spill her, og det er ikke verst. Det er da første match, det er da at Leeds og Tottenham skal begge score, og at det skal bli over 2,5 mål til 2,06. Det kan bli mye mål der, så håper bare at begge lag skårer. Jeg sier den inne til pause. Den ja. Tror jeg faktisk inne til pause. Ja, det kan fort være. Så den liker vi. Vi setter den opp til 7 units. Så det er 7 units på den. Så har vi at Leicester skal holde unna og klare, altså få med seg noe, uavgjort eller borte. 1,74. 5 units på den, litt mer forsiktig, men Leicester er på gang. Så har vi Newcastle. 2,42. Det er ikke mange lag de kommer til å få 2,42 mot på hjemmebane. Det kan være siste sjans, selvfølgelig mot City, men de står nå med, jeg tror det er 6-1-0, hvis jeg ikke husker feil. Ja. De begynte jo med denne her, vi røk jo på den i seriepremieren hjemme, da de ga fra seg en ledelse. Seier vi var nok så sikre på, ja. Stemme. Så etter det så har de bare vært on fire og rett og slett vunnet komfortabelt de fleste kampene. Ja. Så prøver den til 2,42, og så har vi da hovedspillet, 8 units, Brighton Aston Villa, 1,91. Det blir 4 spill, og hvis vi får inn 2 av disse spillene her, i hvert fall hvis Newcastle er involvert, så får vi pengene tilbake, og vi må satse på at vi klarer det. Men vi håper på en 4-4 igjen, Davy,
som vi hadde for en måneds tid siden her. Da hadde vi også fire spill, husker jeg, så gjenta gjerne det. Og skal du se noen matcher her i helgen, eller har du andre planer? Er det noe som skjer utendørs? Nå det er jo jubeluke for Kulbet nå, med kåringen til beste spillselskap for fjerde gang på rad. Så i morgen er det poker. Vi skal ha pokeraften med bounty på noen av oss som får gleden og fornøyelsen av å være assosiert med Kulbet som ambassadører. Så det er nå det første. Og så er det som vanlig galla med Os, som du kjenner fra Eliteserien i 1975, er nå på nivå 4, men har galla på Osøyri på lørdag, og da kommer der en 130-150 gjester, og da er det gamle fotballkjommier. Og det er jo, de har jo bestemt mitt liv. Det at de rykket opp gjorde jo at jeg ikke ble lærer på Voss. Sportsjournalist i Bergens Tidende, så Os har jo vært helt sånn karrieredefinerende for meg, så jeg har en veldig spesiell relasjon til Os, der vi også hadde hytte i sin tid, familien Vatne, så Os er spesiell for meg, så det nærmeste kommer fotballopplevelser blir årets galla på Osøyri på lørdag. Ja, det hørtes veldig gøy ut, og vi må jo gratulere Kulbet, ja, med verdens beste bookmaker, fjerde året på rad, og en kul bounty-turnering der i morgen. Det blir gøy. Vet du hva klokka er den bunnet? Ja, klokka 20.00 i morgen skal de jakte på meg. Jeg ser det mange som allerede har blinket seg ut at jeg er den letteste å ta. Så de hissige på gevinsten for det. Jeg er jo ikke noen pokerspiller. Nei. Men jeg er enda dårligere i poker enn i odds. Et lite tips da, David, er jo at når folk jakter på deg, så kommer de til å syne deg veldig light. Altså, de kommer til å syne deg med bunnpar og håper du bløffer. Så hvis det er en turnering du ikke skal bløffe, så er det denne turneringen hvor du har en stor bounty på deg. Det er et lite tips fra meg. Så du må ha det hver gang, eller så ryker du ut. Men fantastisk gøy. Klokka 8 i morgen, altså. Hiv dere med, de som har tid. Det er på Kulbet, og du finner det i lobbyen der, og det er enkelt å sette inn hvis det er noen som er tom på kontoen nå. Det går an å sette inn med vanlig Visa hvis du velger denne her bankinnskuddløsningen som også går Insta. Ok, da får du ha lykke til på pokerturneringen, ikke bløff, og så får du ha en fin galla aften etterpå, det hørtes veldig gøy ut, og så lykke til med VM, for nå er det pause her på sendingene. Så har du en VM-favoritt helt til slutt? Vi skal jo faktisk, den godeste Niklas Klein skal ha noen sånne odds og spill-sendinger under så Twitch. Under mesterskapet. Så vi skal følge med og se litt grann. Det er jo alltid spesielt. Altså, mesterskap er, jeg husker jo i min tid i avis, så laget vi jo svære magasiner med forhåndsstoff. Og så var det egentlig dødt etter at laget hadde spilt en kamp. For da endres forutsetningen, og da blir det plutselig, de må vinne, eller de klarer seg med uavgjort, og så blir det noe helt annet, sant? Så et mesterskap har sin egen dramaturgi, sin egen dynamikk og sin egen, og da må du følge godt med og se. Nå er jo det spennende å se, nå kommer jo den engelske troppen nettopp, og det er spennende å se hvordan dette forløper, og nøkkelspillere er vekk, Senegal mister Sadio Mané i siste kamp før, og det er jo ting som gjør at forutsetningene endres, og at ting forandrer seg. Og det blir spennende å følge med, selv om mesterskapet er veldig spesielt, og det er heftige diskusjoner rundt, så er det det som foregår, og som gjør at vi har noen odds-objekter i den fasen. Og det kommer Kulbet til å speile, og vi kommer til å snakke litt om det, og så vet alle både om korrupsjon og bestikkelser og tilblivelsen til det mesterskapet. Og vi har også lært masse om samfunnsforholdene i Qatar, forholdene for fremmedarbeidere og for importert arbeidskraft. Så jeg håper jo nå at alle er oppdaterte, og at hensikten med mesterskapet og sportsvaskingen er avslørt og gjennomskuet, og ikke har den
ønskede effekten for de som har investert milliarder i dette fra politiske makthavere. Så det blir spesielt, og det er i hvert fall spillobjekter og ting vi kommer til å følge med på for å ha noe tilleggsmoment, tilleggsspenning under kampene. Det blir veldig gøy, og vi kommer også til å ta VM-sendinger her på Spillehagen, så mye å følge med på. Den er god, David. Takk skal du ha for at du var med, og så prates med. Takk for alle som så på. Hei da.